Ha det. Hei. Heisann. Hei. Dere er jo glad i disse dealene deres. Ja, det stemmer det. Jeg har et forslag til en god deal, jeg. Kjøp kjøttdeig. Få med singelen som jeg ga ut i 2008. Hæ? Jeg har en del av de her på lager, skjønner du. Det er jo en god idé, men jeg kan ikke Welcome si ja til det. Welcome to my world. I painted how I wanted. Get up and dance. Break free. Oh, oh. Hæ? Kjenner du igjen låta nå, eller? Ja. Hva med? Kjøp bananer. Få med singelen på kjøpet. Det er ikke mitt bord. Kjøp egg. Få med singelen på kjøpet. Jeg sitter bare i kassa, ass. Hva med løka? Kjøp en løk. Siste tilbud. Kjøp løk. Få med singel. Beklager, kun gode dealer hos Coop Rix. Men ok da. Tilleggsdeal denne måneden. Kjøp en bærepose. Få med denne singelen på kjøpet. Smil. Du har gjort en god deal. Kjøp.